Jeg vil at du skal ta med meg til kjølerommet. Jeg vil se det like. Dette er vel ikke helt i henhold til reglementet? Enda litt fy for. Ja, da begynner vi. Må du gjøre det der nå? Ja, like å få gjort flere ting samtidig. Greit. Ja. Det ser ut som en avdød er fra Island. Navnet er Helgi Gullfasson. Helgi her. Døde som følge av kveling. Sannsynligvis en mobiltelefon som ble stappet inn i kjeften hans. Det er noe under nærmene. Lina. Jeg kan lyse litt på hodet hennes. Se om jeg finner. Å, satan, han tok fyr! Hva vil ni etter i dag? Han har vært godt med tacos.